Når vi i Pareto snakker om våre handelstjenester, så er det som regel de fullt elektroniske handelstjenestene som du kan lese om her på paretosec.no, som vi snakker om. Men det finnes også mange som ønsker å handle unoterte aksjer, og i dag skal vi se litt nærmere på det. Hos Pareto så kan du handle unoterte aksjer i en rekke selskaper. Vi er faktisk, ifølge tall fra Verdipapirforetakenes forbund, Norges største aktør i det markedet her så langt i år, men er en fjerdedel av omsetningen. En fordel med det er jo at man da har en god del intern omsetning i disse, og at man ellers er lett synlig og lett å ringe til for andre aktører som handler unoterte aksjer. Fordelen for deg som kunde er at du kan handle dette her elektronisk, akkurat på samme måte som du handler vanlige aksjer. Handle i unoterte aksjer er tilgjengelig på web selvfølgelig, i Pareto Trader for mobil, eller i terminalene for de litt mer avanserte. Vårt team av meglere, vi satser på dette her, så her sitter det en del folk som alltid følger med på ordrestrømmen fra det unoterte markedet, og melder tilbake, legger ordrer og melder tilbake til deg på vanlig vis. For dem så ser ordresystemet sånn som dette her ut, det er det samme systemet som andre meglerhus benytter. For deg så vil det fremkomme på den måten her sånn. Skal ta en kikk på det. Dette er vår vanlige nettside, paretosec.no. La oss søke opp en unotert aksje her. Monobank eksempelvis. Da vil du også se, du vil se kursinformasjonen sånn som den ligger i markedet nå. Hvor den sist handlet, hvordan ordreboka ser ut. Du ser de siste analysene her sånn, og også meldinger fra selskapet. Det er viktig å se at vi også følger en del av de selskapene i det unoterte markedet fra våre analytikere, så du der kan gå inn og se modellen på selskapet og se hva som er driverne av kursen. Men la oss nå se om vi kan få lagt inn en ordre her. Jeg vil da kjøpe 1000 aksjer. Jeg legger limit 4 kroner og gyldighet i dag. Så legger vi inn den her og må klikke bekreft ordren. Pending insert order står det der da, det betyr at den ligger synlig for våre meglere. Der er den lagt inn på handelssystemet exchange order. Så hvis man da går inn og ser på my orders, så vil den da ligge her på lik linje med alle andre ordrer. Og vil man endre limiten, så klikker man da på modify, endrer den til eksempelvis 4,05, og klikker på modify og confirm på samme måte. Så ligger den da som pending modify order. Våre meglere ser dette her sånn, og gjør den endringen. Der har vi den som exchange order. Så ser man på dette her sånn, så er det en veldig enkel måte å legge det på lik linje som du legger ordrer i vanlige fullelektroniske aksjer. Du må påregne at det kan ta noe lengre tid. Det er tross alt en manuell prosess som ligger bak her, men vi søker at den skal være rask. Prisen for OTC er billig, vil jeg si. Det er en kurtasjesats på 0,35, med en minimumsfee på 350 kroner. Så det er konkurransedyktig for alle henseende. For å oppsummere, det er enkelt for deg å bli kunde og å overføre beholdning. Du klikker på bli kunde på paretosec.no, eller går inn på reg.paretosec.com. Du vil få opp dette bildet her sånn. Bruker du BankID, så kan du registrere deg som kunde i løpet av noen få minutter. Du vil også finne papirer du trenger her sånn for å overføre eksisterende beholdning og den type ting. Så oppsummert vil man kunne si at det er et bra tilbud for handel av unoterte aksjer. Vi er den Norges største aktør på dette her så langt i år. Så er du interessert i å handle den type ting, eller har du en portefølje av unoterte aksjer, så bør du absolutt ta en kikk på hva Pareto har å tilby her sånn. Vi ses. Ha det bra.